Vi kommer frem for ditt ansikt og takker og lover deg for all din godhet, for all din nåde imot oss. Takk, Herre, at din nåde varer til evig tid. Din trofasthet når til skyene. Takk, Hellige Herre, at ved din elskede sønn har du fred, frelst og frid våre sjeler fra døden, og gitt oss livet, gitt oss syndenes forlatelse, gitt oss barnekår hos deg, og løftet om en evig nåde som er ny hver morgen. Nå ber jeg deg at du vil forbarme deg over oss, at du vil sende din Hellige Ånd og åpenbare dine ord. Amen. Hva kjennetegner evangeliet? Det som vi trenger stadig å minne oss selv om, det er at evangeliet aldri er og aldri må bli en selvfølge. Noe som vi tenker og tror at vi kan, som vi behersker, og som vi derfor ikke behøver å høre mer om, som vi ikke behøver å samle oss om, men som vi i stedet kan på en måte legge på lager og tenke at nå må vi konsentrere oss om andre viktige ting som det er nødvendig å ta frem i denne tid. Der evangeliet blir en selvfølge, der er vi i ferd med å miste det. Det tror jeg er avgjørende å være klar over. Og derfor har evangeliet det med seg at det må få lov til ved Herrens nåde, ved Herrens ånd, stadig å bli nytt for oss. Og det er noe som forkynnelsen, eller forkynnerne, særlig må knegå Herren om, hans barmhjertighet, at han lukker opp evangeliet på ny når det skal løftes frem fra talerstolen. For at det nettopp ikke bare blir en selvfølge som vi kan. I veldig mye av dagens forbrukersamfunn så ser man det er noe som heter merkevarer. Det er ulike firmaer som produserer merkevarer som de har beskyttet navnet sitt på, og så dukker det opp da kopier, billigutgaver av dette, som du kan få. Det ser helt likt ut. Og så kan alle tro at nå sitter du med den ekte vare. Nøyaktig samme måten er det også på det åndelige området. Evangeliet er så å si en guddommelig merkevare. Men djevelen sørger for å kopiere og produsere en mengde billigkopier som ligner på den ekte, og som han selger for godt kjøp, og som blir, så det blir langt oftere man støter på disse falskneriene enn det du støter på det som er den ekte vare. Og da er det helt nødvendig at Guds folk og Guds barn både ber om nåde til og evne til å kunne skjelne, høre forskjell på hva som er ekte vare og hva som bare er falsknerier og dårlige, mer eller mindre dårlige kopier. For livet vårt avhenger faktisk av det. Det sanne evangeliet, det som er gitt oss fra Herrens egen hånd, det er en Guds kraft til frelse. Slik er det jo Paulus skriver i Romerbrevets innledning. Det er en Guds kraft til frelse. Og hvor trenger vi ikke å stanse opp nettopp for det?
Kraften til frelse ligger ikke i vår egen arv. Det ligger ikke i våre egne anstrengelser. Det ligger ikke i det vi måtte ha å fare med eller ha å bidra med. Det ligger i ett bestemt budskap som er gitt av Faderen ved Sønnen og skjenkes oss på ny og på ny der Ånden åpenbarer dette ord. Dette evangelium, det kalles også for ordet om korset. Og det kalles for ordet om korset, fordi der er det det har selve sitt sentrum. Når Paulus skal minne galaterne om hva det var han bar frem for dem da de kom til tro, så sier han at han malte Jesus Kristus for deres øyne som korsfestet. Det var det bekjennelsen til Paulus dreide seg om. Og slik kom de til tro, slik kom de til liv i Gud. De fikk lov til å se den Herre Jesus, likesom malt for deres øyne på korset. Og så er evangeliet ordet om korset. Det underlige er, Luther er jo inne på dette ved flere anledninger, at nå når evangeliet er kommet frem, så er det blitt slik at mange som har hørt det, de tenker etter at de har hørt det 2-3 ganger, dette kan vi, og så springer de videre, og så vil de høre noe nytt. Og dette er en del av det som kjennetegner gamle Adam. Gamle Adam har en stadig trang til et eller annet som er nytt. Mens dette som vi innbiller oss at vi har hørt et par ganger, det tror vi at vi kan. I denne sammenheng er det Luther også bruker et særegent uttrykk. Han sier det at evangeliet er ikke noe du kan ha i lommen like som du har en stein i lommen. Det er ikke noe du har. Evangeliet er i stedet noe du får. Det er noe som stadig gis deg og skjenkes deg på ny gjennom ordet som lyder, ordet som forkynnes. Det evangeliet er like som vannet som du vanner stueplantene med. Stueplanten, om den har fått potteplanten, om den har fått vann en dag eller to siden, så trenger den nytt vann. Og sånn er det også med evangeliet. Det er noe som stadig på ny må tilføres oss for at vi skal bevare livet i Herren. Når evangeliet dukker opp med sine mange etterligninger, så er det meget som kunne sies om disse etterligningene i det som har skjedd i den norske kirke i de senere år, og som jo vekker dyp fortvilelse hos svært, svært mange. Der er det jo slik at de som kommer med nytenkningen på seksualetikkens område og mener at likekjønnede par kan vigsles på linje med mann og kvinne, de hevder at dette er en rett, den eneste rette og logiske konsekvens av evangeliet. Dette hevdes med stor styrke fra det hold. Og så kan man spørre seg, hva slags evangelium er det som lar mennesket leve i synd, i strid med Guds åpenbarte og klart uttalte vilje i hans ord? Når evangeliet omgjøres fra å være syndenes forlatelse til å bli syndenes tillatelse, hva slags evangelium er det? Det er sannelig noe som kan kalles for frihet, men det er kjødets frihet, ikke åndens frihet. Vi hører på tilsvarende måte at det ofte tales om
At evangeliet betyr at Gud aksepterer oss slik vi er. Er det evangeliet? Det er aldeles ikke evangeliet. Evangeliet taler om at Gud elsker oss som vi er. Men han aksepterer oss slett ikke som vi er. Frelsen består jo tvert om i at Herren frelser oss fra det vi er i oss selv. Ikke at han aksepterer oss som det vi er. For synden som bor i oss, den er aldri noe som den levende Gud aksepterer. Han er jo også den hellige Gud. Vi hører ofte tale om, ikke minst hvis det er offentlig forkynnelse i radioandakter og slike ting, at evangeliet består av at Gud er kjærlighet. Ja, det er sant. Bibelen lærer oss at Gud er kjærlighet, men hva betyr det? Hvis man bare taler om at Gud er kjærlighet, men ikke taler om at denne kjærlighet er åpenbart på en helt bestemt måte, nemlig på et kors, da taler man ikke sant om evangeliet. For evangeliet består ikke av kun at man sier Gud er kjærlighet. For denne kjærlighet er åpenbar på et bestemt sted i historien, og på en bestemt måte, nemlig på korset på Golgata. Der åpenbarer Gud hva hans kjærlighet er. I dette er kjærligheten, sier Johannes, ikke at vi har elsket Gud, men at han har elsket oss og sendt sin sønn til soning for våre synder. Slik åpenbarer Gud sin kjærlighet, så vil et menneske vite hva Guds kjærlighet er, hvordan Guds kjærlighet er, hvor du kan finne denne kjærlighet. Så må mennesker vises til korset, må vises til Golgata. For Guds kjærlighet er ikke åpenbart noe annet sted. Nå er det riktig nok slik at Bibelen også taler om det vi kaller for den naturlige åpenbaring. Gud åpenbarer seg også i skaperverket, slik som vi hører det i Romerbrevets første kapittel. Men i skaperverket, det sier Paulus også uttrykkelig, så nevnes det ikke at her er Guds kjærlighet åpenbart. Det står hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har vært synlige fra verdens skapelse av. For skaperverket, det gir oss en viss kunnskap om Gud, om hans allmakt, hans storhet, hans herlighet og disse ting. Men det skaperverk som vi kjenner her i syndens verden, det gir oss vel så mye en åpenbaring av ikke bare velsignelsen som ligger i alt som spirer og gror, men også forbannelsen som åpenbares i død og ulykke, naturkatastrofer og annet. Det vi ser av Gud i skaperverket, det er et fingeravtrykk. Det er på samme måte som med et maleri. Når du ser maleriene fra de store kunstnerne, så kan du på en måte se og gjenkjenne noe av. Du ser fingeravtrykket. Men kunstneren selv møter du ikke gjennom kunstverket. Du ser hans fingeravtrykk, du ser hans håndlag, du ser hans dyktighet. Du kan lese noe av verket om hvem kunstneren er og hvordan han er. Men du møter ikke han selv. Og sånn er det i skaperverket. Men evangeliet, det har med seg at der bak møter du ikke bare Guds fingeravtrykk. Det har det med seg at der møter du ham selv. Du møter den levende Gud selv i det han åpenbarer seg for oss og trer frem for oss personlig
slik at du også kan tre inn i et levende og personlig forhold med Gud, Skaperen, Sønnen og Ånden. Den treenige Gud trer frem for oss, så vi kan kjenne ham. Og Bibelen bruker nettopp dette bestemte ord, å kjenne Gud, som et av uttrykkene for et rett gudsforhold. Dette er det evige liv, at de kjenner deg, den eneste sanne Gud, og ham du utsendte, Jesus Kristus, sier Jesus i Johannes 17. Og ordet kjenne, det brukes om det mest intime og fortrolige, personlige livsfellesskap. Det kan brukes om forholdet mellom mann og hustru i Bibelen. Og det brukes altså også om forholdet mellom Gud, Herren og hans folk. Det er et levende og fortrolig fellesskap og samfunn det taler om. Og det formidler evangeliet. Et rett evangelium, hva er det kjennetegnet av? Vi skal peke på noen grunnleggende punkter. Vi har allerede pekt på at evangeliet er ordet om korset. Hva vil det si? For det første så innebærer evangeliet dermed at et sant og rett evangelium, det er et budskap om at om soning. Det som skjer på korset er at her skjer det soning for synd. Og dermed er vi inne i en helt avgjørende side ved det som har med Bibelens tale om hvem Gud er. Der gis ingen tilgivelse for synd uten soning, fordi Gud er den hellige. Og derfor er det at døperen Johannes, når han peker på Jesus, så sier han, se der Guds lam som bærer verdens synd. Hva sier han dermed? Da peker han ut Jesus som den som skal slaktes, på samme måte som lammene ble slaktet i Herrens helligdom, til soning for synd. Lammets blod ble båret inn i helligdommen, og etter lovgivningen i Mosebøkene var det slik at blodet hadde en sonende kraft. Derfor var det slik at det som skjedde med ofrene i Det gamle testamentet, det var at når lammet var slaktet, så samlet presten lammets blod opp i en skål av gull. Og på den store forsoningsdagen gikk han så inn i det aller helligste og stenket blodet på nådestolen. Og når blodet rørte ved nådestolen, og det ble de øvrige offringene, så ble blodet strøket på alterets horn, som det heter, forhøyninger i de fire hjørnene av alteret, så ble blodet strøket der. Da var offeret virkekraftig. Det vil si, da var synden sonet. Og derfor hører vi også det er en setning som går igjen i offerlovgivningen i 3. Mosebok. Når du leser lovene om syndoffer og skyldoffer i 3. Mosebok kapittel 4 og 5, så står denne setningen på slutten av forordningen for de enkelte offer. Således skal presten gjøre soning for dem, så de får forlatelse. Altså, tilgivelse for synd er en følge av at det har skjedd soning. Soningen består i at det skjer en stedfortredende død. Og det er det andre vi skal legge merke til. Et rett evangelium, det er et budskap som taler om en stedfortreder. Når Guds kjærlighet er åpenbart her i verden, så er det åpenbart på den måten at Gud har skjenket sin sønn, han som er ett med Faderen fra evighet av. Han har kledd seg i vårt kjøtt og blod, med tanke på én ting,
og går i ditt og mitt sted, og bærer din og min skyld, død av den grunn, på grunn av din og min synd. Og han gjør det altså som stedfortreder. Selve ordet stedfortreder, det er et begrep vi ikke finner i Det nye testamentet. Men saken ligger jo der, når det gjentatte ganger sies han døde for oss. Da betyr denne preposisjonen som er oversatt med for, den betyr ikke bare at han dør for vår skyld, men preposisjonen betyr også i vårt sted, i stedet for. Og nettopp dette at Jesus kommer til verden som stedfortrederen, det er noe av det helt sentrale i evangeliet. Taler man om Guds kjærlighet uten å tale om stedfortrederen, så har man ikke talt rett om den nådige Gud, den Gud som elsker sitt skaperverk. Så har Gud elsket verden at han ga sin sønn den enbårne. Han gis nettopp i ditt og i mitt sted. Derfor er talen om stedfortrederen helt avgjørende nødvendig, og i forlengelsen av dette hører det som Luther ofte er inne på når han taler om hva evangeliet er. Han taler om de køste, om kostningene. For om det enn er slik at dette evangeliet er noe som ikke skal koste deg eller meg det aller ringeste, vi får det for intet, så betyr det ikke at dette evangeliet er noe som er billig. Det har nemlig kostet den levende Gud usigelig mye. Langt, langt mer enn vi overhovedet er i stand til å begripe og forstå og forklare, så har det at du og jeg skal eie syndenes forlatelse, det har kostet Gud alt når han ga sin egen sønn. Og det at den Herre Jesus var villig til å bære alle omkostninger ved din og min frelse, det er jo noe av det som er selve frelsens under. For det som skjer på korset, det at her tar Jesus på seg ikke bare all verdens synd, sånn som vi belyder for eksempel ordet om lammet som bærer verdens synd, men at han tar også på seg konsekvensene av synden, nemlig dommen over synden, som er døden, som er vreden. Jesus bærer den evige Guds vrede. Og dette er noe av det som er helt avgjørende som bakteppe for å tale sant og rett om hva evangeliet er. Du kan ikke forstå budskapet om Guds nåderett uten at du også vet og har i minne hva Bibelen sier om den vrede Gud. Gud er en Gud som ikke godtar synd. Han er en Gud som vredes over synden. Og derfor sier skriften, det er forferdelig å falle i den levende Guds hender. Vår Gud er en fortærende ild. Det er den vrede Gud det da jeg taler om. Men budskapet om Jesus som den som bærer frelsens omkostninger, det betyr at han faller i disse hender som det er forferdelig å falle i. Han blir utsatt for den fortærende hellighetens ild, så han går inn under forbannelsen, dømmes av den vrede Gud til å gå inn i mørket, inn i fortapelsen i ditt og mitt sted.
det er intet mindre Jesus må smake. Han må bære alle syndens omkostninger for hvert menneske under himmelen. Og forstår vi ikke dette bakteppet, så forstår vi nemlig om den vrede Gud, så forstår vi også svært, svært lite av hva det har kostet Jesus å bringe oss forløsningen, rekke oss syndenes forlatelse. Til dette evangelium hører også det at dette gis oss for intet. Dette ordet for intet, det henger jo da uløselig sammen med at det har kostet Jesus alt. Det som gis oss av nåde, det har kostet Jesus å underlegges forbannelsen, døden og dommen i vårt sted. Men når skriften så taler om at dette rekkes oss for intet, så holder samtidig skriften frem for oss den avgjørende forskjell på loven og evangeliet. Et rett evangelium kan ikke forkynnes uten at det samtidig også skjelner rett mellom loven og evangeliet. Men nettopp på dette området rotes det noe forskrekkelig i våre dager. Det å skjelne rett mellom lov og evangelium, det er ikke uten videre gitt. Luther sier jo disse kjente ordene at den som kan skjelne rett mellom disse to, han er sannelig en doktor i teologien. Og sant er det, fordi dette er noe som ikke bare læres teoretisk ved å lese en bok, men det læres i anfektelsens skole, i livets og erfaringens skole under vandringen med Herren. Lov og evangelium har det med seg at det er to ulike ord som lyder til oss i den hellige skrift. Men det er ikke bare to ulike ord. Det er samtidig en åpenbaring av Gud, slik alt Guds ord er noe som åpenbarer den levende Gud. Evangeliet er en åpenbaring av Guds kjærlighet. Loven er en åpenbaring av Gud som den hellige. Den som, og det ordet hellighet betyr da, dette at Gud er absolutt adskilt fra det som er ondt, urent og syndig. Gud er en som overhovedet ikke kan tåle og akseptere det som er ondt, urent og syndig. Så loven er en åpenbaring av den hellige Gud. Evangeliet er åpenbaringen av den nådige Gud. Og det er bare disse to ord som sammen gir oss en sann Guds åpenbaring. Men samtidig er det også slik at når vi har denne tro at Guds ord er et levende ord, det er et virkekraftig ord, så er det også på det vis at ved disse to ulike ord, lov og evangelium, så utfører Gud to ulike gjerninger i menneskenes liv og i menneskenes hjerter. Ved loven døder og dreper han. Dette sies uttrykkelig i 2. Korinterbrevs 3. kapittel. Og ved evangeliet gjør han levende, og skal gjenføde og fornye han. Gud utfører altså to forskjellige gjerninger med sitt ord. Guds dødende gjerning består i dette at han ved loven avslører synden, dømmer synden, avslører sannheten om hvem det falne mennesket er. På en slik måte at jeg ikke bare etter hvert
ser at jo, jeg er best en synder som er en litt større synder enn jeg hadde trodd. Men loven, det den får utføre sin gjerning, så avslører den meg til en slik utstrekning at jeg fullstendig mister troen på meg selv. Mister troen på at det er noe i meg som Gud kan bruke, anvende eller bygge på når han skal skape det nye mennesket. Det er en gammel forkynner som har sagt det slik. Avgudene sier, du er ikke god nok. Og så får du lagt frem for deg et forbedringsprosjekt. Den levende Gud sier i sin hellige lov, du er ond. Det er ikke mulig å forbedre seg inn i Guds rike. Den kristne tro er ikke et selvforbedringsprosjekt der Gud har lagt foran deg en oppgave for hvordan du skal kunne gradvis vokse inn i hellighet og bli et Gud velbehagelig menneske. Den hellige Gud sier, du er ond. Det er ikke håp for deg. Du er under dommen på grunn av at du er sånn som du er. Det er menneskets ansvar under loven. Og da blir evangeliet en budskap som lyder og sier å gi håp til de som er uten håp. Evangeliet blir et budskap om nåde til de som er fortapt. Ikke til de som synes at det ikke er bra nok, men til de som er fortapt. Og derfor har en sagt det på denne måten. Dersom loven ikke blir nådeløs, da blir heller ikke evangeliet lovløst. Da får du denne blandingen av lov og evangelium, som har det med seg at det trellbinder samvittighetene og fører troende mennesker inn under lovens åk. Og så blir kristentroen en ørkenvandring der en stadig strever fordi en synes en aldri har gjort nok. Jeg vet ikke om noen av dere denne våren har fulgt med i en del av det som har vært angående noen kristne ungdomsbevegelser. Det har jo vært en serie på VGTV som heter Frelst, og har handlet om dette som kalles Jesus Revolution, som ble grunnlagt for en 16, 17, 18 år tilbake. Så en ungdomsbevegelse der ivrige ungdommer skulle gi seg selv for å vinne verden. Det var nesten fysisk vondt å se på en del av dette. Og det som du der har stått overfor, det er nettopp ungdommer som ivrige ønsker å vinne verden for Jesus. De offrer seg selv, all tid, alle krefter. Men så går det 2-3 år, og så er de utbrent. Og så står de der og lurer på, hva er det som er galt? Hvorfor er alt dette noe som er over evne? De møter veggen. Grunnen er dypest sett ikke sånn som det har vært i debatten som har fulgt i kjølvannet etter dette, at det har vært et lederskap i disse bevegelsene som har opptrådt uviselig. Det har det nok også vært. Men den dypeste grunnen, det er at det har ikke vært noe evangelium. Deres kristendom har kommet til å bestå i hva de skal gjøre for Jesus, og ikke i hva Jesus har gjort for oss. Eller som en ungdom formulerte det ved en anledning der det ble talt om disse tingene. Han sa, det viktigste av alt er jo at vi brenner for Jesus. Sånn tenker mange ivrige kristne ungdommer. Men det er jo ikke evangeliet ditt. Evangeliet er at Jesus brenner for oss og ble fortært i
Guds vredes ild i denne brann. Det er noe annet. Men dette at evangeliet slik kommer til å bestå av mer av hva jeg skal gjøre for Gud, enn av hva han har gjort for meg i sin sønn. Det er en forfalskning av evangeliet som er fortvilende å være vitne til. Når budskapet om Jesus kommer til oss som et nådens ord, så kommer det også som et ord som rekkes oss og sier: du skal få lov til å leve på grunnlag av det en annen har gjort, ikke på grunnlag av det du selv er eller selv kan gjøre. Grunnlaget for ditt gudsforhold, det er ikke din lydighet, men det er Jesu lydighet. Grunnlaget for ditt gudsforhold, det er ikke din selvoppofrelse, men Jesus selvoppofrelse. Det er en annen verden det å få lov til å se inn i at jeg skal få hvile i hva en annen har gjort. Og hvile i dette, at han gjorde det for meg. Og det hører også med som noe som skal understrekes der det taler om det rette evangeliet. Luther bemerker i en sammenheng at den rette kristne tro, den består i den rette anvendelse av det personlige pronomen. Og med det mener han følgende: hva hjelper det at du kan si Jesus døde for all verdens synder, hvis du ikke kan si han døde for mine synder? Det er for meg han ga seg selv. Og det er nettopp det som er troen. Når det bare lyder at han døde for alle verdens synder, da er troen noe teoretisk, som enda ikke har fått plass i hjertet mitt. Men den dagen jeg kan si han døde for mine synder, det var meg Jesus ga seg for, all den skitten og elendigheten som ligger i mitt hjerte og i mitt liv, det var det han tok på seg, da gir troen hvile. Da kan jeg på dette grunnlag si: Gud er min far, og jeg er Guds barn for hans skyld. Det er dette som også kalles for barnekår. I brevet til Galaterne har Paulus en historie fra det gamle testamentet. Vi hørte innledningsvis at det ble lest fra 1. Korinterbrev 15, der nettopp understrekes dette at evangeliet er gitt oss etter skriftene. Og det er jo det Paulus gjør i særlige romerbrevet og i Galaterbrevet. Han viser hvorledes det evangeliet han forkynner, det er ikke noe nytt. Det er gitt i skriftene, og så utlegger han skriftene for menighetene. I Galaterne 4 er det vi hører denne underlige fortellingen om Isak og Ismail. Paulus bruker dette for å illustrere hva evangeliet er. Og vi leser fra Galaterne 4, fra vers 21. Si meg, dere som vil være under loven, hører dere ikke loven? Det står jo skrevet at Abraham hadde to sønner, en med trellkvinnen og en med den frie kvinnen. Trellkvinnens sønn ble født etter kjødet, men den frie kvinnes sønn ble født på grunn av løftet. I dette ligger det en dypere mening under, for disse kvinner er to pakter. Den ene er fra berget Sinai. Den føder barn til trelldom. Det er Hagar. Hagar er berget Sinai i Arabia og svarer til det Jerusalem som nå er, for det er i trelldom med sine barn. Men det Jerusalem som er der oppe, det er fritt, og det er varm ord. For det står skrevet:
Gled deg, du ufruktbare, du som ikke føder. Bryt ut i jubelrop, du som ikke har fødselsveier. For den enslige kvinne har mange flere barn enn hun som har mann. Men vi brødre er løftets barn, like som Isak. Men han som var født etter kjødet, forfulgte han som var født etter ånden, og slik er det nå òg. Men hva sier Skriften? Driv ut trellkvinnen og hennes sønn, for trellkvinnens sønn skal ikke arve sammen med den frie kvinnes sønn. Altså, brødre, er vi ikke trellkvinnens barn, men den frie kvinnes? Det Paulus gjør her, det er at han går tilbake til historien om Abraham i Første Mosebok. Og vi hører om Abrahams to sønner, Ismael og Isak. Og det som er Paulus tenkning her, det er han minner om hvorledes Gud kaller Abraham. Abraham er 75 år gammel og kaller videre der bort fra ditt land, fra ditt folk og fra din fars hus til det land jeg vil vise deg. Og jeg vil velsigne deg og gjøre din ett stor og gjøre deg til en velsignelse. Og i deg skal alle jordens slekter velsignes. Men Abraham og Sara, de var barnløse. Så bryter de opp, drar av sted, kommer til landet, og Herren sier, deg og din ett vil jeg gi dette land. Så skulle vi da tro og forvente at Herren så ville gi Abraham og Sara barn, så de kunne få en ett. Men det kommer ingen barn. Og årene går, og Abraham blir 85 år gammel og ser fortsatt ikke tegn til at Herren skal skjenke en sønn. Så begynner tanken å gå, og de to gamle snakker sammen. Kanskje Herren har tenkt vi skal gjøre noe selv. Og som sagt, så gjort. Sara gir Abraham en medhustru, en trellkvinne, Hagar. Og med Hagar avler Abraham en sønn, som er Ismael. Og Ismael er født i trelldomsfiestet. Han er nemlig en frukt av noe som de har gjort selv. De har tenkt som så, hvis Gud har gitt et løfte, så må vi gi ham en håndsrekning for at løftet kan oppfylles. Gud er avhengig av at de gjør noe selv. Det er jo tankegangen. Ismael, et resultat av at man har gjort noe selv. Så går årene. Abraham blir 90, han blir 95, og han blir 99. Når han er 99 år gammel, så kommer Herren til ham og sier, ved denne tid neste år skal Sara ha en sønn. Hvordan reagerer de? De ler. For nå vet de tiden er ute. Sara hadde det ikke lenger på kvinners vis, sies det. Den naturlige syklusen, den var opphørt. Det er fysisk umulig for henne å føde barn. Og Abraham så på sitt eget utdødde liv, sies det, uten å bli svak i troen. Gud venter altså med å oppfylle sitt løfte til det er umulig for mennesker å gjøre noe til eller fra. Så fødes Isak, født ifølge løftet, når Abraham og Sara ikke lenger kunne gjøre noe som helst. Og Isaks fødsel blir dermed like som at Gud skaper liv av døde hos de to gamle. Og poenget i dette er at når Gud har gitt et løfte, så vil han også være alene om å oppfylle det. Han vil ikke ha vår innblanding, han vil ikke ha vår hjelp. Og hvorfor henter nå Paulus frem disse to, Ismael og Isak? Jo,
det en illustrasjon for Paulus på to slags kristendom. Det ene er det som bare kalles kristendom, og som er et resultat av at man har gjort noe selv. Det er Ismael, og det er trelldom. Den slags kristendom som er et resultat av at jeg har gjort noe selv, og som består i at jeg gjør noe selv, det er det som er i trelldom. Men den som er et resultat av at Herren har grepet inn og skapt liv av døde, der mennesker ikke kunne gjøre noe som helst, det er født ifølge løftet. Det er av Gud. Det er ovenfra. Mens det som er frukt av hva mennesker kan gjøre, det er nedenfra. Sann kristendom og levende kristendom, det er født ovenfra ifølge løftet. Og dette løftet, hva det er og hva det innebærer, det er det vi har talt om i dag. Det er ordet om korset. Det er et løfte som ikke er et tomt ord. Det er et løfte som er et virkekraftig ord, som nettopp har det med seg at dette ord er Guds kraft til frelse. Det er hemmeligheten, og det er evangeliet. Og det er det vi lever av. Og det er det vi kan dø på. Det er ingenting annet vi kan dø på enn dette ord. Det har også en kraft i seg at på samme måte som det skaper liv av døde i Norge, så skaper det liv av døde også den dagen vi legges i grav. Ære være Faderen og Sønnen og Den hellige ånd, som var og er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet.